Mor snakket overhodet ikke om krigen. Det var en avgrenset del av hennes liv, som hun stappet ned i en koffert. Da vi åpnet den, åpnet det seg en skummel og ny verden for meg. Jeg ble den første britiske agenten i Nordland. Det tok atskillig med tid før nordmenn begynte å interessere seg for kvinnfolks innsats under krigen. Liv Grannes var britenes hemmelige agent i Nordland. Da Churchill lanserte ideen om en alliert invasjon på Helgelandskysten, fikk Liv en sentral rolle. Det skulle fraktes inn 50 tonn våpen og bygges en guerilla her rett under nesa på tyskerne. Dette fikk fatale konsekvenser på Majavatn. Majavatn-katastrofen kan aldri slettes fra minnet. Det var krig, kjærlighet og svindel. Hun ble Norges høyest dekorerte kvinne og ble kalt Nordlands Jeanne d'Arc, men historien hennes har forsvunnet. Hvorfor? Hvorfor?